Hallo folkens, hjertelig velkommen til min kanal. I dag skal vi da fortsette med Clash Royale. Som dere da så i forrige episode, så vant jeg, og jeg hadde bare 3 HP igjen på tårnet mitt. Noe som da var helt sjukt. Det var jo da dette dekket her. Så ja, ganske interessant. Jeg lurer på om jeg skal forandre noe eller ikke. Skal jeg det, eller skal jeg ikke? Jeg skal bare fortsette med det, siden jeg har jo laget det for denne, eller forrige episoden, liksom. Men, skal jeg bytte? Nei, jeg gidder ikke å bytte. Greit, jeg får egentlig bare sette i gang. Men hvis du er ny på kanalen min, så ta gjerne og husk å abonner på den kanalen der. Og lik den videoen der, og så kommer det masse mye mer. Så ja, vi får egentlig bare starte kamp. Dette her kommer til å gå bra. Håper jeg. Ok. Vi spiller mot Mustafa. Han er da rank 9. Lykke til. Oi, sånn. Trykk og feil. Ok. Jeg tror han her har et ganske bra dekk som kommer til å counte det dekket jeg har, i hvert fall. Men vi starter da sakte bakerst. Oi, sånn. Bakerst her. Så gjør vi da 1, 2, 3, oi, ikke bra. Åh, så har den Inferno Dragon kødder med meg. Nei. Åh, herregud. Åh, æsj ass. Det der er lite nasty gjort. Ok, vet du hva, nå skal vi kjøre på push. 1, 2, 3, kjør. Åh, vi klarte å redde oss, det var skikkelig bra. Han der trenger vi ikke være så super redd for. Hvordan han der tar vi sånn. Og så, oi, det var Valkyrie, ja. Ja. Vi får pushe litt med Sera. 1, 2, 3, da tar vi og freezer henne. Og så tar vi han. Så får vi 4 exit der, og så tar vi det. Åh, nei! Ok, det gikk bra. Ok. Han blir sint, han der. Det er ikke bra. Ok, hva kommer det ut med nå? Jeg tror vi fortsetter med kongelige kjempene. Nå kommer det ut med Inferno-dragen, typ jeg. Yes, jeg visste det. Jeg visste det. Strålen hans er jo så super effektiv også, egentlig. Så man vet ikke hvordan man skal takle dette her sånn superbra. Åh, ikke ta noe tannet. Åh, tusen takk. Og så gjør vi sånn. Får vi med enda en megalakai. Og så tar vi med vilsenrytter. Kom igjen da, gå på de oppe. Nice, thank you. Ta med, oi, tar han mirror på det kortet han, ja. Det er ikke ofte man ser. Da gjør vi sånn. Kom igjen da, vær så snill. Åh, nei. Dette her er farlig. Ikke bra. Kom igjen nå. Freeze han nå. Nei, det går ikke bra. Åh, kødder det. Åh, kom igjen. Nei! Wow. Ok. Hva må vi gjøre da? Vi må gjøre sånn her. Og så må vi da gjøre sånn her. Så får vi med megalakai. Og enda en megalakai. Nei, det gjør vi ikke. Vi tar med en vilsenrytter. Og han tålte jo da en del. Se her, ja. Åh, yes! Vi klarte det! Wow! Åh, nå trodde jeg at han klarte å drepe alle mine, for jeg så ikke på telefonen. Men vi klarte det! Kjempebra! Nice! Det dekket her... Enten var han sitt som var super duper dårlig, eller så er det mitt som bare ruler som... Yeah! Skikkelig bra! Vi tar en kamp til, vi. Og så får vi se hvordan det går. Nå er vi på Arena 7. Ok, wow. Dette her er supert. Greit, du setter ut den, ja. Da setter vi ut deg der. Og
så ta og sett ut noe flyvende døra. Sett ut deg der. Det er bra. Så her da. Kommer den legendary. Men den der er ikke bra. Nå må vi få bli kvitt. Å nei. Da har han klart å ta med tålen mitt, ok. Men det skal vi prøve å få gjort noe med. Så derfor tar vi ut den der vildsvinrytteren. Ok, så her da. Treff med pinne. Please. Ok. Ok, hva kommer du til å bruke nå? Den der, ja. Ja vel. Setter jeg ut... ikke han. Setter ut deg da. Så setter jeg ut deg. Wow, ok. Greit. Han hadde ganske greit dekk, han der. Jeg tror ikke jeg kommer til å klare å slå han, for å si det sånn. Men vi får egentlig bare prøve. Ja, ta og hopp over nå. Wow. Shit, ass. Det dreper den, ja. Oi, shit, det der gjorde faktisk en god del skade, altså. Å nei, nå tapper jeg. Shit. Wow. Ok. Nå må vi bare få den dragen til å fokusere på noe helt annet. Så her, oi. Nei. Hvorfor satte vi ut graveren der? Å nei! Nei, nå tapper jeg! Vær så snill og ikke... Kom deg ut! Nei! Nå tapper jeg! Shit, det var close! Wow, nå har jeg egentlig ikke noe jeg kunne få gjort. Kom igjen nå. Ok, men jeg tappte uansett. Dessverre. Skal vi prøve å ta en kamp til, eller skal vi vente til neste video? Jeg tror vi rekker enda en kamp, ja. Vi får bare go for it. Kamp. Ok. F-bomb. Ok. Greit. Hva starter vi med? Vi starter da med Megalakai. Vil jeg da tippe? Se der, ja. Da tar vi han der. Og så tar vi istrollmann der. Og så selvfølgelig kommer det da noen der. Sånn ja. Oi sånn. Det der får ikke gjort så veldig mye. Så. Ta og skyte med han. Så bruker jeg Double Hog Rider. Hva skjer med at alle har Inferno-dragen? Kødder du med meg? Han er jo helt sinnssyk da. Så derfor så gjør vi da sånn her. Bruker han der. Og han der. Og kom igjen da. Piler. Nice. Kunne ikke gjort det bedre selv, si. Selvfølgelig har han en musketer. Som jeg da må gjøre sånn her med. Så gjøre sånn her med. Jeg vet ikke om dette var det beste play jeg kunne få gjort, men... Tydeligvis! Megalakai, let's go. Istrommann. Han kommer til å få ned tårnet mitt. Oi. Jeg får ikke gjort så mye. Der ja, tok hun det heksa. Nå må jeg egentlig bare få prøve å pushe hele høyresiden.
Okej. Okay. Så här då. Wow. Gör sån. Så gör vi sån. Och så gör vi sån här. Kom igen då. Funk. Nice. 1, 2, 3, det lander dem. Ha det bra. Oj så, vi må få... Det här går ikke. Det ser jeg allerede nå. At det ikke går. Eller kan vi få det til? Eller, oi. Nei, det gikk ikke. Oi, oi, oi. Wow, kødre. Ja, vi bare kaster ut. Får vi masse skade, så får vi masse skade. Men det rakk ikke. Wow. Ok. Greit, men jeg tror det er det for denne videoen her, folkens. Bare sjekke om... Ja, ok. To tap hittil. Tre seire. Yes. Jeg tror det er det for denne videoen, folkens. Ta og sett en tommel opp hvis du ikke har gjort det. Abonner hvis du ikke har gjort det heller. Og kommentere dekk. Eller kommentere egentlig hva du vil. Og så... Snakkes vi i neste video, folkens. Ta det. Ha det. Ta det. Nå begynner jeg å bli trøtt. Men ha det bra.